Kjære landsmøte, vi kjenner Trygve Brattelis forklaring på Arbeiderpartiets framgang etter 2. verdenskrig. Vi forsto tiden vi levde i og ga folk svar de kunne tro på. Vi lever i en tid preget av store og raske endringer. Den norske arbeidslivsmodellen under angrep fra useriøse aktører. Klimaendringene har allerede rammet oss, og ny teknologi vil forandre livene våre mer og raskere enn den industrielle revolusjonen. Folk kan føle seg maktesløse med disse endringene, og i fravær av svar vil populister på både høyre og venstre sida som tilbyr enkle løsninger få vind i seilene. Samtidig lever vi i en tid som skriker etter sosialdemokratisk politikk. Vi skal ikke være passive tilskuere til samfunnsutviklingen. Vi må styre samfunnsutviklingen mot det samfunnet vi ønsker i tråd med våre sosialdemokratiske verdier. For å møte de galopperende klimautfordringene har Oslo, som første by og før noe annet land i verden, innført et forpliktende klimabudsjett. Byrådet i Oslo bruker vår styringsmakt for å sikre en reell utslippsfri by innen 2030. Etter 3 år vet vi at vi legger an til å levere på dette målet. Vi etterlyser et nasjonalt forpliktende klimabudsjett som trekker Norge i samme retning. For å rydde opp i et arbeidsliv hvor sosial dumping har blitt en forretningsmodell, har vi, inspirert av Arbeiderpartiet i Skien og Telemark, utviklet Oslo-modellen for et anstendig arbeidsliv. Som Norges største byggherre etter staten har vi alle intensjoner om å bruke Oslos innkjøpsmakt til å snu en ikke ønskelig utvikling i arbeidslivet. Her er det reell forskjell på politikken til Arbeiderpartikommuner og regjeringen. Løsningene våre i Oslo anses av noen som radikale. Men radikale samfunnsproblemer krever radikale løsninger. Krav som de vi har i Oslo-modellen og Skiens-modellen bør bli nasjonale krav. Til slutt, digitaliseringen. Data er makt. Og offentlig sektor blir stadig mer datadrevet. Dagens situasjon har likhetstrekk med tiden etter at vi fant oljen. Som den gang er det i dag stor risiko for at vi gjør veivalg i møte med store internasjonale selskaper som vi ikke fullt ut forstår de fremtidige konsekvensene av. Med dagens digitaliseringspraksis i offentlig sektor risikerer vi, ved å overføre data til det private, en storstilt, utilsiktet privatisering av offentlig sektor. Vi må derfor tilbake til Trygve Bratteli. I juni 1971 la regjeringen Bratteli fram sine 10 oljebud. Arbeiderpartiet måtte ha til orde for at vi nå lager nye databud for vårt møte med store globale digitale selskaper. På samme måten som oljebudene sikret norsk eierskap og utvikling av en egen norsk oljeindustri, bør vi nå lage databud som sikrer våre innbyggeres og næringslivs interesser i møte med sterke globale digitale aktører. Vi må styre, og vi må tørre å være radikale. Takk, kjære landsmøte.